fasilitetene som her jo helt fantastiske. Vi et sporty hotell og ligger i snart Rygge Moss kommune. Og vi vil identifisere oss med Moss fotballklubb på grunn av den bærekraften og det som klubben står for, og ikke minst på utvikling og vekst, så vil vi være en del av det teamet. Vi utrolig stolte over å få med oss en så stor og seriøs aktør som Støttvik Hotel til å samarbeide med Moss fotballklubb. Det vi gleder oss til å se nå og bruke jo alle fasilitetene som Støttvik Hotel kan tilby. De har et fantastisk spa, bowling, shuffleboard, en veldig fin loungeområde, veldig god buffé, kanskje en av de bedre buffeene jeg har vært på før. Fine rom, ikke minst, med fantastisk utsikt til det som vi ser foran oss her. Ligger i en veldig fint sted. Kino, så det her er det noe for enhver smak. Spillerne fikk jo prøvd spa, og det jo helt strålende hvis vi får muligheten til å bruke det noen ganger i løpet av sesongen og få noen breaks i en veldig tøff sesong. Skal jeg sørge meg? Ja. Fantastiske fasiliteter. Nå har vi vært her inne på spa-avdelingen i dag, og det helt fantastisk, og vi veldig takknemlige som får lov til å bryte oss av det her. Altså bare her på spa så har de jo både jacuzzi, inndørs og utendørs, de har basseng til å svømme i, de har kullebad nede, de har solsenger, det fantastisk utvalg, og hotellet vet jeg også fra før at tilbyr god mat og veldig gode overnattingsfasiliteter, så dette kjempetilbud. Godt for kroppen, nå en tung periode, for å restituere og kose oss. Alt like deilig å komme tilbake hit. Veldig bra. Det jævlig fint her. Så hyggelig at vi fikk komme hit. Jettebra! Forhåpentligvis er det mange mossinger som kommer til å ta i bruk det tilbudet man har her ute, og ikke minst samarbeidspartnerne våre.